Merde! Ik dat beschermd, stink. Hallo. Ja! Ich drehe das jetzt noch. Der, ja. Ja, straffe. Straffe, ja, straffe. Hva faen var på tide? Nei, du bifte ikke lær, altså. Nei, hva er det? Det bommer. Ja. Der, ja. Ja. Oi, oi, oi. Da har jeg satt den. Alle. Ja. Ja. Jeg som Petter Solberg prøver å unngå engelsk. Jeg som en student, jeg er ung og pengelens. Jeg styrer Norge, du kan ha deg hjem igjen. Soul of Fame, der har jeg hengt lengst. Det samme gjelder som fleste festene. Jeg drikker alltid mest av gjestene. Og jeg korner aldri, for du skjønner det. Når spiller vi rest på sønnen det.